nichts gemerkt. Ja. Det gikk bra det der. Jeg har aldri fanget mår før. Jeg har kjøpt en felle nå, og har startet og satt ut mårfelle. Jeg har bygd noen kasser, og jeg har fem feller ute nå. Jeg har laget en sjette felle, og jeg skal ta og lage noen flere. Så jeg tenkte jeg skulle vise hvordan jeg lager neste felle, og så kommer det noen tips og triks, hva jeg har hørt og lest kan være bra. Så kan dere jo ta de tipsene dere synes bra, og bruk de, og de dere ikke synes bra, det kan dere bare ignorere. Først så måler jeg fellene. Da tanken at det er tynne materialet her. Da blir det lett. Har vi god platte, så tanken at fellene også skal bli sånn her. Nå har vi fått fest det her. Litt ustabilt, men jeg tror det blir mer stabilt enn å få på siden her. Nei, det ikke så veldig mye mer som skal til. Nå skal det passe, og så tenker jeg at jeg bare lager disse sporene som feller seg ned. Begynner å bli ferdig, men det er litt sånn treklott her, så jeg skal sette en plank her, så jeg får skrudde fast her, og så gjør det samme her. Sånn, da jeg fellet litt mer stødig. Faktisk stødig. Sånn. Sånn kan du stå. Det neste jeg skal gjøre nå er egentlig bare å feste en krok på, sånn at det er lett å bytte fellet. Hvis man da får en mår i fellet her, og så fryser det til, så kan det være litt uheldig å begynne å løsne på måren mens han er frøsen. Så da er det like greit å bare bytte hele fellet, og så ta målen med fellet på seg. Ta den da med til å få tint den opp, og så ta av fellet, for da slipper du å skade pelsen. Neste nu. Og få sott litt hold her, sånn at maten som blir liggende inne i kassa her skal lukte litt.
Da er det søndag, og da skal vi feire og sette morfølge. Og så skal vi sjekke noen morfølge også. Så har jeg også laget noen lapper, for det er greit, og man skal jo merke fellene sine. Så da har jeg faktisk vakuumert noen papirlapper. Så jeg fester bare da med spiker på siden av fellene, sånn at det er merket tydelig. Nå skal vi ta og gå opp langs en bekk, og så skal vi sette to feller opp langs denne bekken. Jeg kommer til å feste i rype da, i et tøv. Jeg kommer til å dra den med meg sånn at jeg får spredt litt lukt. Det er et sånt tips som jeg har lest om. Så får vi se om kanskje funker det ikke, men jeg tenker at det er verdt et forsøk da. Nå så følger jeg et bekkedrag. Det har jeg lest en gang i en plass hvor det er bra. Målene liker å følge bekka. Så nå går jeg langs bekken og ser etter spor, men det er ganske så hardt. Så det er litt vanskelig å se spor. Så jeg tror nok fellene blir nok bare satt på et sted som ser bra ut. Nå når det er så dårlige spormuligheter. Synes jeg jo at akkurat her så det veldig bra ut. Jeg tror vi skal sette fellet her. Jeg kjenner på trua at her kommer morgen til å gå forbi. Kanskje. Akkurat her synes jeg det så ganske bra ut. Og så funket, tror jeg at det funket denne musehindringen da. Det blir jo funkt på det her treet. Så må jeg ha et litt tjukkere tre på siden. Det må nødvendigvis ikke være tjukkere, men det må være et tre på siden som er ganske nært da. Så det er rypa som har dratt etter et tau. Den kan jeg allerede her begynne å bare gni litt oppover stammen her. Så nå er det først og fremst å bare få opp kassen. Det kan jeg bare gjøre med en gang. Det neste nå som fellet står oppe, så må jeg ha en stokk som er festet til her, som skal lede målen opp i fellet. Grunnen til at jeg ikke festet den her, er fordi at jeg skal ha hinder for at mus ikke kommer seg inn i fellet her og spiser opp åte. Eventuelt begynner å spise på målen. Fann jeg i furu som var død. Den er fin å bruke. Tanken her er jo at målen skal komme sprengende her. Eventuelt så vil han vel veien opp her. Men her så har han mulighet til å klatre opp her. For så bare strekse over og ned i fellet. Denne stokken her må ikke være for nært, for da vil musa klare å sikkert hoppe over. Sånn. Når jeg fjerner fellene, så tar jeg selvfølgelig ut skruene. Det er jo viktig. Så har jeg målene her å gå på. Og så klarer jeg å krysse inn i fellet her. Det neste nå er jo
Jeg skal lage et hinder for at musa ikke skal klare å komme seg opp til fella. Så her skal jeg fest på brusboks, faktisk. Så er det lurt å sette litt høyt opp, for det vil jo komme en del snø gjennom vinteren. Sånn at denne ikke blir snøet ned. Nå er det tanken at musa skal ikke klare å klatre på det her. Så den neste flaggingen. Jeg fant jo en skjur på innkjørselen i dag. Jeg gikk ut på innkjørselen min i dag, så fant jeg denne karen. Så den kan vi ta og bruke til å flagge. Jeg fjerner her en kjempefin å bruke til å flagge inn månen på, inn til fellen, så det greit å prøve. Jeg tenkte jeg skulle bruke fjern til den og flagg. Så det greit å finne et litt tynt tre som beveger seg godt i vind. Da vil du få litt bevegelse i fjernen også. Sånn. Da beveger det her seg godt i vind, og månen klarer å se det her fra lange avstand. Fiken har jeg jo hørt skal være bra, så det tar jeg å legge litt rundt omkring her, sånn at han får smake litt på det. Og så legger jeg opp i fella også. Tar jeg ryp her og så gnir jeg litt på fella, sånn at det skal lukte godt. Gjør det ikke noe om det blir litt fjær og sånn. Det kan være bra. Gnir og så. Stokken her også. Ser det ut, vil morgen tro at rypa bare kommer sprungen her og så hopper ned her. Kanskje. Tar bare hele rypa og legger ned her. Så må vi få fram litt honning. Når det kommer til honningen, så har jeg lest at det skal være bra med anis. Så jeg har malt opp stjerneanis som jeg har varmet inn i honningen. Så det skal lukte ekstra godt da. Ha litt opp i fella. Sånn. Ha en liten smakebit på stokken her, så den får smak til. Så da har jeg honning på stokken. Jeg har rype og litt honning oppi der. Fella er festet, så har jeg flagget, så er det litt fjær og sånt over her. Nå huker jeg av fella her, for å spenne, og så fester jeg henne etterpå. Sånn, da er fella på plass, mat er på plass, flagget er på plass, sjekk, ok. Da kan jeg fjerne sikringen her. Sånn. Satt. Så nå skal jeg ta og sette felle nummer 7. Etter det så har jeg 5 feller som jeg må få sjekket i dag. Det blir spennende. Nå når jeg går og leter etter fine plasser for å sette felle, så trekker jeg med denne rypa.
Hon är inte så flänk att gå i bang. Men hon har potentialet. Kom igen. Gå pent. Fällefångst har jag ju drömt lite för. Jag hade ju en nabo i bygda som tog mig med och satt fälle och satt vi efter mink. Och så satt vi väl efter röjskatt också. Så då var vi heldiga, vi fick både vi fick röjskatt huskar. Så blev jag äldre och så var jag och satt fälle alena och då fick jag mink. Så erfaring jeg har det røyskatt og mink, og så satt vi felle i han pappa. Vi satt felle etter mor, men det var ingen suksess. Det var det ikke. Da hadde vi to felle ute. Så det var noe artig å prøve likevel. Men denne sesongen blir den store sesongen jeg skal satse hardt på mårfangst. Det blir spennende å se om det blir noen år, eller om det bare blir masse arbeid. Her er noe som ser ut som morspor. Ikke så lett å se. Heller ikke så lett å følge. Kan være morspor. Det ser jo nesten ut som det er en liten miks her. Den gamle spor i alle fall. Det er noen harpus av sprunget her også. Her. Her ser det ut som morspor. Og i bekken her nede. Her skal vi ta oss et felle. Nei, her blir felle. Her har jeg trua. Uten at jeg har noen gang fanget mor. Jeg har jo litt mer fellefangst. Men mye er enda litt på magefølelse nå, tror jeg. Det er litt flaks inn i bildet. Men vi prøver å sette felle her, tror jeg. Da var felle nummer 7 på plass. Stokk der med litt mat. Så har vi felle her. Mat oppi der, litt honning, orrfugl. Så har vi fellet der. Eller hindret til musa. Så har jeg satt flagget litt lenger ned her, der det er litt mer åpent. 5 meter ifra fellet. Ser det ut så det henger noe der? Ja, se der. En liten røyskatt. Det henger ned en liten røyskatt. Artig. Ja, det er moro. Fin, stor, flott røyskatt. Får bare spenne opp fellet på nytt igjen. Da er det morspor. Så det er rett at den fellet her. Det blir spennende. Heng det faen med en mår. Nei, karott. Nei, karott. Herregud, karott. En fin, fin mår. Juhu! Herregud. Nei, hva artig. Det var første morgen i fellet.
Den här fällan här hade en 50 meter längre upp, men så så är det att spåret passerat målsporet, den passerade här ganska ofta. Så då flyttade jag fällan ned hitet. Och jag lurar på om det bara är en vecka sedan jag flyttade fällan. I alla fall så en flott handmål som har gått i fällan här. Gott slag också. Det är artigt. Herregud. En artig liten skapning det här. En liten luring. Så den här morgon ska jag få utstoppa. Så det är nästan så jag vurderar att bara ta med hela fällan, men det ser ut så det slaget har slått akkurat på i huvudet på den här, så det går säkert an till att lösa den fällan. Här fungerar den kroken ganska så gott då. Jag bara lösa den fällan. Så där. Så sen jag ska utstoppa den så måste jag passa lite på klören och så pälsen så att det inte knäcker något här.